Så da er det ikke noe poeng å ta opp det. Da skal jeg bare begynne sånn veldig kjapt med å dele min skjerm. Jeg var jo inne på YouTube her nå, bare for å sjekke og se at møtet vi hadde 2. april, for eksempel, jeg har sett hele snart 400 ganger. Så her er det bare april i fjor, ja. Så det er bare til å gå inn på YouTube og så søke etter Tableau User Group Norway, så ligger der alle de møtene, minus forrige, da, på grunn av at det var litt for mye som skjer. Jeg har ikke trykt på skjer, nei, der ser du. Det er litt for mye som den kunden viste i dashbordet sitt, som ikke kunne ligge tilgjengelig på YouTube. Men normalt så legges alle disse tingene ut på YouTube, så jeg kan gå tilbake og se på tidligere møter, da. Alle disse er jo ganske lange, litt over 2 timer, fordi at da har vi jo kjørt ettermiddagsmøter. Dette er det første frokostmøtet, som da begynte nå ca. klokka 9. Sist så hadde vi jo dette møtet til lunsj. Og da prøvde vi oss jo på en avstemning i løpet av møtet. Vil du ha møte på ettermiddag, til lunsj eller til frokost? Og da var det en stor overvekt som svarte lunsj. Men det var vel sannsynligvis fordi at vi hadde møte til lunsj. Så jeg tenker at når vi skal planlegge høstens arrangement, så kommer jeg til å sende ut en e-post til alle som tar og subscribe til Tableau User Group Norway, sånn at vi kan finne ut av når dere syns det passer best å møte opp. Så i dag, 26. mai, så har vi altså møtt fra nå fra 9 til 10. Sånn ca. 9:30 skal vi ha breakout rooms. Avhengig av hvor mange som er påmeldt, eller som er med her av deltakere, så deler vi det opp i x antall rom. Og så er det jo så klart fritt fram, da. Det er jo sånn som vi normalt ville gjort hadde vi møttes fysisk. Da hadde du i hvert fall, eller tidligere, før pandemien, så møttes vi jo. Da var det øl og vin og brus og pizza, og så var det jo da å mingle og snakke med andre. Fortelle om fantastiske opplevelser med Tableau, eller fortelle om forferdelige irritasjonsmoment med Tableau, som det òg finnes mange av. Jeg har jobba med Tableau, oppdaga jeg nå, i 8,5 år, og har for så vidt alltid vært tynn i håret, da, men det er enkelte ganger jeg føler at jeg kunne ha blitt enda tynnere i håret når det mangler funksjonalitet, eller det er ting som du ikke har fått til i Tableau. Så første presentasjonen, eller den eneste presentasjonen egentlig i dag, utenom breakout rooms, er Sean fra Fremtind. Det er jo et firma som har tilbake fra Sparebank 1 Forsikring og Fremtind, brukt Tableau i mange år. Så nå er jeg interessert i å høre på hans opplevelser, både sikkert positive og negative, med Tableau opp gjennom årene. Så er det bare å kose seg i løpet av presentasjonen, og så er det bare å bruke det chat-funksjonaliteten, stille spørsmål og så videre, så tar vi det på slutten av presentasjonen. Og da er det vel ingen som har noen kommentarer på det, så da tar jeg og slutter å dele skjerm, og så setter jeg over til deg, Ashan, så kan du dele skjerm og unmute, og så er vi good to go. Takk. Vær så god. Da hører alle meg. Ja, så kan du bekrefte det, Tore. Både hører deg og ser deg og ser presentasjonen. Takk. Tusen takk for at jeg fikk komme og presentere. Takk også til min tablovenn og tablokollega Linda Skoglund. Hun er ikke her i dag, men det var hun som foreslo at jeg skulle stille opp her på vegne av Fremtind. Så jeg skal holde en liten presentasjon om min tablåreise, eller min reise i tablåverden. Jeg har gitt den til og med en kul tittel, fra e-postbokser til drømmen om svikprognotisering. Jeg skal fortelle litt om det i løpet av presentasjonen. Jeg skal starte med å introdusere litt meg selv. Jeg heter Hasan. Jeg jobber da som koordinator i utrederavdelingen ved Fremtind Forsikring, og er per i dag i hvert fall en Tableau newbie. Jeg vet ikke om det er en tittel som er offisiell, ja, men jeg har lest disse Tableau Jediene og sånt, men newbie fant jeg ikke. Men jeg føler jeg i hvert fall er på newbie-nivå, da.
Jeg tenkte jeg skulle også starte med en liten fun fact, for det vet jeg at Tore elsker. I hvert fall så pleier han å alltid slå til med de på kursene han holder. Og fun facten er at Fremtiden Forsikring, da det navnet ble offisielt, så satt Tore faktisk i Fremtidenbygget og spiste lunsj sammen med oss. Vi hadde et visualiseringskurs. Og siden det var ble offisielt eller offentliggjort ved lunsjtider, da, så i starten så likte ikke, var jo det litt rart navn, Fremtiden. Nå med årene så har jo folk tenkt at det var jo det beste navnet som kunne være for det selskapet. Men vi alle kan vel innrømme og si, dele at vi hadde litt noen spøkfulle kommentarer om navnet på det tidspunktet, da. Men sånn i ettertid så synes jeg navnet er dritkult. Her, liten agenda. Skal starte med å si kort om meg. Og så har jeg egentlig lagt inn noen kule titler på resten av agendaen. Litt sånn diffuse, for å holde spenningen oppe. Skal fortelle litt om det når vi kommer på de ulike punktene. Veldig kort om meg. Jeg som sagt jobber som koordinator ved utrederavdelingen i Fremtiden Forsikring. Det er den avdelingen som har ansvaret for å avdekke svindel i forbindelse med forsikringsoppgjør, både på skade og på livsiden. Og det er også den avdelingen som har ansvaret for å foreta undersøkelser i forbindelse med hvitvasking og mistanke om hvitvasking. Jeg har jobbet hos Fremtiden, parentes Sparebank 1, siden 2010. Fremtiden er jo en sammenslåing, et fusjon mellom DNB Forsikring og Sparebank 1 Forsikring. Jeg har jobbet da i Fremtiden slash Sparebank 1 siden 2010. Jeg har en bachelor fra BI, og har jobbet slash vært kjent med Tableau siden 2017 da. Da jeg også blant annet tok det første kurset sammen med Tore. Jeg har for så vidt tatt alle kurs med Tore. Han pleier å holde de for Fremtiden. Jeg er gift, har to barn, bor på Haugerud, det er i Oslo, på østkanten. Og så er en eks, er Skeid og Torsågutt, det er der jeg er oppvokst. Og så skulle jeg gjerne ta med mange favoritter og hobbyer og sånt. Jeg tar bare med de som vet, de vet. Og de som ikke vet, de kan bare google det i etterkant, hva disse fire bokstavene står for. Så, hvordan startet det her? Hvordan startet min tableaureise? I starten av min tableaureise så var det sånn at jeg jobbet i en backoffice-avdeling. Der hadde vi, som alle andre backoffice-avdelinger, masse ulike oppgaver. Og det som kjennetegner backoffice-avdeling er at der har du oppgaver som ingen andre vil ta, eller ingen i selskapet kaller det ønsker å eie, da. Og en av oppgavene våre, det omhandlet at vi hadde en haug, et dusin av ulike e-postbokser, fordi hver eneste backoffice-prosess hadde en egen e-postboks, da. Og flere av prosessene hadde til og med flere ulike e-postbokser. Og da var det her med å telle hvor mange e-poster får vi per dag, per uke, per måned, hvor mange behandler vi i løpet av x antall måneder, uker, dager og så videre. Frem til jeg startet der, så pleide vi å telle det manuelt. Det vil si at vi pleide å bare notere ned antallet på et gitt tidspunkt. Og basert på det prøvde vi å gjøre noen anslag da, på hvor mye som kom inn og hvor mye som vi har behandlet. Men det er jo ikke en, hverken rent statistikkmessig og analytisk, så er ikke det noe, gir ikke det godt noe grunnlag. Så da ble jeg sendt på kurs. Tableaukurs, i håp om at vi skulle få Outlook-data, e-post-data, inn i Tableau, og med da telle litt på hvor mye er det vi får inn av e-poster, og se litt historisk utvikling, og kanskje til og med kunne lage noen prognoser på hva som kommer. Så da ble det både kurs, konferanser, og kollegaer, jeg skal fortelle litt om det. Jeg fikk ta alle tre kursene, riktig nok ikke etter hverandre, men i løpet av tre års periode så tok jeg både desktop 1, 2 og dette siste kurset som jeg har tatt, Visual Analytics.
alle tre holdt av tablomasterne Tore. Jeg var så heldig at jeg så fikk delta på to tablo conference Europe, henholdsvis i Berlin og London. Den i fjor meldte jeg meg aldri på, for da var jeg i ferd med å bytte jobb eller bytte avdeling, så jeg turte aldri å søke, og den utgikk vel også etter hvert på grunn av korona. Og den siste kall det læringsområdet da, som jeg har hatt når det gjelder det å lære tablå utover kurs og konferanser, er kollegaer. Jeg skal fortelle akkurat om det i også min siste slide, for dette her samspillet, de ulike forarene som vi har hatt internt i fremtiden, har vært med på å bidra til at jeg kan tablå på å kalle det et litt høyere nivå enn det jeg kunne hvis jeg ikke hadde hatt dyktige kollegaer som hjelper, har hjulpet meg i tablåreisen. Så nå skal jeg bare fortelle kort grann om hva slags type tablårapporter jeg har vært med på å lage i min lille treårsperiode, slags fireårsperiode med tablå. Det er selvfølgelig ikke representativt for hva fremtiden bruker tablå til, det er jo mye mer, men det vil likevel kunne gi et lite bilde av hva tablå kan brukes til, og hvor mye ulike ting tablå kan brukes til da. Vi starter med en graf. Dette her er ekte tall, men vil ikke kunne si dere så mye, fordi dette er tall hentet fra en spesifikk telefonlinje. Og i fremtiden så har vi sikkert 300 eller 400 ulike telefonlinjer, så dere vil aldri kunne finne tracker bak til hvilken linje vi snakker om her. Og derfor har jeg bare tatt med reelle tall. Tanken med å vise denne her er at vi bruker tablå aktivt til å kartlegge telefoninngangen vår, for å da se hvor mye er det vi får av telefoner i konkrete, bestemte, definerte perioder. Da. Og da kan vi også måle det vi kaller for servicegrader, altså hvor fort tar vi telefonen, hva slags behandlingstid har vi, hvor lenge snakker vi med en kunde, hvor mange kunder er det som velger alternativet om å ringe tilbake, altså sånn type call me back-funksjon, hvor mange er det som legger på, altså som kanskje venter i 20 sekunder og så legger på, og hverken velger å bli ringt tilbake, og som heller ikke følger opp. Så vi bruker, i fremtiden så har vi brukt, og bruker vi, tablå til å analysere telefonidata inn til oss, som blant annet da er med på å hjelpe til med å bemanne, altså planlegge bemanning, som er med på å se om vi følger de kopiene vi har satt for telefoni, og som da også er med på å gi et hint om manglende info. Det skal jeg forklare litt. Det første med bemanningsplanlegging, det sier seg selv, altså for eksempel på det øverste bildet der, så ser vi at de fleste som ringte, altså det var veldig mange som ringte rundt klokken 10 i en definert periode da, som jeg har tatt et lite utklipp fra. Og da sier det seg selv at det er kanskje klokken 10 lunsj en dårlig idé for den avdelingen det her gjelder da. Når vi da ser at denne linja fikk også inn to telefoner klokken 5, og akkurat dette her er tatt fra et reelt eksempel, fordi den linja der har en avdeling som jobber mellom 8 og 4. Og da var det et spørsmål som kom opp om, fordi vi ønsket å ha åpning til 5 for denne konkrete kundegruppen vi hadde. Og da var spørsmålet, skal vi gjøre noen interne endringer sånn at vi må ha noen skiftordninger, sånn at noen jobber fra 9 til 5 og andre kan jobbe fra 8 til 4? Eller er telefonmengden såpass lav at vi heller bør sette det ut til en naboavdeling som uansett holder oppe til klokken 5 og kan ta de to eller tre telefonene som kommer på vår linje da. Og i dette tilfellet så kom vi fram til at det var såpass få telefoner som kom at vi ikke hadde behov for å egentlig lage en egen telefon eller skiftordning bare for å ta unna de to telefonene eller de to eller ti telefonene. Vi kunne heller sette det bort med en litt enkel opplæring da. Så de tallene er med på å kunne hjelpe oss med å bemanne ting riktig da.
Jeg som er på å hjelpe oss med å se om vi når de KPI-ene vi har satt, altså når de målene vi har satt. Hvis vi har satt et mål om at vi skal kunne svare alle kunder innen 30 sekunder, så vi skal kunne ta opp tråden, så kan vi enkelt se om vi nådde det målet eller ikke. Også da hvis for eksempel dette en sånn type avdeling hvor det viktig at vi snakker, kall det lenge nok med kunden, sånn at vi sikrer at de faktisk får den informasjonen de får, så det også mål, mulig å måle da samtaletid. Og det siste jo, dette hvor jeg skriver dette med hint om manglende info, fordi det at folk ringer jo fordi de har et behov for, de har et informasjonsbehov. Så hvis vi da ser at veldig mange ringer i den perioden, og man da ved hjelp av sånne ulike tags som det går an å ha på telefonsystemet kan si hva var det de egentlig ringte for, så kan man også lage noen analyser og lage noen rapporter på hvorfor ringte de og hva slags type informasjon er det de spør om i telefonsamtalene, og basert på det da kunne aktivt og proaktivt legge ut informasjon sånn at folk faktisk får den informasjonen uten å måtte ringe inn til oss da. Så det var litt sånn om hvordan Tableau brukes til telefoni. Vi går videre. Vi har så brukt telefoni til kompetansekartlegging. I en periode i backoffice-avdelingen igjen, så var det sånn at vi slo sammen noen avdelinger. Det var to avdelinger som vi i utgangspunktet jobbet med litt sånn forskjellige ulike ting, og så slo vi dem sammen til en avdeling. Og da var det jo det sånn at hele den avdelingen vi ønsket vi at skulle bruke, skulle kunne alle oppgavene sånn at man kunne rullere litt, fordi det i back-office-avdeling hvor det veldig mye manuelle oppgaver og veldig mye ensartet oppgaver, så var det viktig at vi rullerte både for å kunne, at alle kunne alt, men også da for at folk, den variasjonen de ønsket i en arbeidshverdag. Og da lagde vi en, dette er basert på et Excel-uttrekk da, eller et Excel-ark hvor vi plotta inn informasjon, men da lagde vi visualiseringen i tablå, for å da kunne se, ok, en konkret oppgave, da, hvis vi tar den helt øverste oppgaven, jeg prøvde å scratche, eller sladde litt her med paint, så det er derfor det bildet ser litt ufullstendig ut, men det er meningen. Men hvis det er helt øverst da, så er det, vi var oppe i avdelingen den gang, og så ser vi at 5 stykker kunne ikke den oppgaven, bare 3 stykker kan den oppgaven. Hvis vi ser helt nederst til, på det øverste bildet til høyre, så ser vi, kan ta pekealternativet, der ja, denne her, så ser vi at alle 4 kunne denne oppgaven som er helt nederst her. Og sånn kunne vi da bruke tablå til å kartlegge kompetanse. Hvor mye kan avdelingene? Hvor er det vi har kritisk dekning? Så type denne oppgaven her, her er det bare 1 person av 8 stykker kunne den. Så har vi en kritisk dekning. Hvis da denne personen faller fra eller blir syk eller har ferie, så er det faktisk ingen andre som kan håndtere den oppgaven da. Så Tableau ble da brukt til å kartlegge kompetansen per dags dato, og da kunne se hvor er det vi har kritisk dekning på oppgavene, hvor er det vi har god dekning. Og samtidig da også kunne, fordi denne visualiseringen hadde en tooltip hvor man kunne se navnene på de ulike som kunne oppgaven, og som hadde behov for opplæring i den oppgaven. Og det er noe man også kunne brukt til for eksempel oppfølging i forbindelse med medarbeidssamtaler og så videre da, til å kunne sette mål for den videre perioden. Så vi brukte også Tableau, eller vi har brukt Tableau til kompetansekartlegging. En annen ting vi har brukt Tableau til, jeg skal vise denne visualiseringen. Igjen, vi snakker om at dette er igjen i, fortsatt i back-office-avdeling, men det kan jo relateres og gjenbrukes i andre sammenhenger nå. Hvor vi da fikk inn konkrete, kall det feillister eller lister da, over manuelle oppgaver som måtte gjøres. Og da kunne vi, basert på de ulike uttrekkene vi fikk på disse listene, se da om det var perioder hvor vi fikk flere feilmeldinger enn andre perioder. I en sånn enkel sånn chart eller table da, hvor man har år på ene sida og måneder på andre sida, og den kan man jo bryte ned på andre nivåer også. Man kunne for eksempel hatt dag her oppe, og så kunne man ha tidspunkter her nede da, og lage en sånn visualisering på for eksempel telefoni da, for å kunne se hvilken dag og på hvilket tidspunkt er det vi har flest telefoner. Og her hadde vi for eksempel hvilket år og hvilken måned vi hadde flest av feilmeldinger.
brutt ned på veldig sånn et konkret år, så så vi at, og en konkret liste da, så så vi at i januar så det mye av den type feil kontra sammenlignet med resten av perioden. Da. Nå tok jeg bare fra januar til april som et eksempel. Og det helt reelt fordi denne feilmeldingen er relatert til et konkret type kjøretøy som får, som da når den blir 30 år, så det behov for å gjøre noen oppdateringer i systemet for å gjøre den fra vanlig til veterankjøretøy. Så da det helt normalt at i januarperioden så det noen manuelle oppgaver som genereres, fordi da har x antall kjøretøy blitt til det vi kaller for veterankjøretøy. Da. Så ikke for å gå mer inn i dybden av det forsikringstekniske her, men poenget i hvert fall at den med på å vise konkret hvor mye det den feilmeldingen genererer over tid. Og den type informasjon kan man da også bygge, bare for å ta det her da, også her kan man jo bruke den her til bemanningsplanlegging for å da kunne se hvem det som bør jobbe på hvilken oppgave, hvilken liste, hvor det vi har mye av, hvor det vi har lite av, hvor mange menn trenger vi på de ulike oppgavene. Også for å kunne se da om det perioder hvor vi har flere feilmeldinger enn andre perioder. Det kan også være med på å planlegge, kalle det upcoming bugs da. Så hvis vi visste at i fjor september så fikk vi liksom boosta feilmeldingene med 5 ganger, så kan, og det gjorde vi også året før, så kan man basert på det kan gjøre noe anslag om at vi bør ha bedre bemanning til september i år da, for eksempel. Og ikke minst da at man bruker det her, disse tallene, fordi akkurat det her jo i forbindelse med backoffice oppgaver og sånn, og disse tallene da kan brukes til å se om, ok greit, vi bruker faktisk x antall timer på å jobbe med den og den manuelle oppgaven, så kanskje det et case her som gjør at vi kan forsvare at den oppgaven blir automatisert da. For eksempel i tilfellet her nederst, hvor man bare en gang i året får 33 feilmeldinger som må oppdateres manuelt, så det ikke helt sikkert at man som bedrift ønsker å automatisere det, fordi det bare 33 saker da, liksom, som kommer i starten av året, eller så det bare sånn 2, 3, 7, 8, som man kan heller tåle å gjøre manuelt, enn at man setter inn en masse automatiske operasjoner her. Da. Vi går videre. Og her det jo dette er to rapporter jeg har laget nå nylig i forbindelse med den jobben jeg har nå, hvor jeg jobber i utrederavdelingen. Og dessverre var det veldig mye sensitive tall som gjorde at jeg prøvde meg på å sladde, men da ble dette bildet så ufullstendig at jeg valgte heller å ta det bort. Men tanken med å dele her at vi har jo en avdeling som består av ca. 20 utredere, eller 18 utredere og 3 jurister. Og så har vi da en avdeling i seg selv, så vi ønsker jo da både se våre egne resultater som en avdeling, men også da de individuelle resultatene som utreder og som jurist da. Så en utreder ønsker å se hvor mange saker det han har utredet, han har undersøkt i løpet av et år, en måned, en uke, hva slags type resultater har det gitt for han, det samme ønsker en jurist å sjekke. Og tilsvarende når vi har revisjon av egne saker, så ønsker man å se okay, hvordan ligger vi an med resultatene som hele avdelingen samlet, men også da den enkelte utreder kan se på sine saker og se hvor det han gjør feil, hva slags type feil det som går igjen, sånn at han faktisk kan rette på det til neste gang. Fordi kvalitetsrevisjon forteller litt om vi har fulgt eller gjort ting i henhold til de fastsatte rutinene da. Så vi bruker da, med andre ord, Tableau til å kunne måle og se egne resultater og avdelingens resultater. Den type informasjon er jo da som er på å kalle det være underlag for eventuelt en-til-en samtaler mellom leder og medarbeider, både i positiv og negativ forstand. Og ikke minst at de er med på, den informasjonen er med på å gi oss kollektive, men også individuelle forbedringspunkter. Så for eksempel hvis vi da i kvalitetsrevisjonen oppdager at hele avdelingen er dårlig på det og det punktet, så har vi noe å jobbe og fokusere på til neste måned. Eventuelt at hvis en utreder ser at alle i avdelingen gjør dette er riktig, er den eneste som synder på det, så har man noen egne mål å sette seg på, noen individuelle mål å sette seg på. Vi bruker også Tableau til å måle våre kopier. Vi har nå hatt
digital strategisamling tidligere i år, hvor vi har satt noen mål for hele året, og da bruker vi Tableau til å se egentlig i samtid om hvor langt unna vi er målene, om vi er grønne, gule eller røde da. Så det bruker vi også Tableau til. Siste greie som vi som jeg skal vise, det tror jeg, ja, nei, det siste. Det er at i Tableau, altså en ting er å bruke Tableau til telefoni, feilmeldinger og så videre, så er det da sånn at jeg i hvert fall har brukt Tableau veldig mye. Både i backoffice-avdelingen og i den avdelingen vi jobber nå, så er det veldig mange ulike, kall det små og mellomstore prosjekter som man er involvert i som medarbeider, som da man ønsker, hvor da man må forsvare business case-et. Og alle vi som har jobbet med en eller annen business case, et eller annet endringsønske, vet at til syvende og sist så er det snakk om tall. Så det er det da ledelsen er interessert i. Hva er det? Hva koster det i kroner og øre? Hvor mye tjener vi i kroner og øre? Og da har Tableau vært et veldig nyttig verktøy for meg, egentlig i alle de årene jeg har kjent Tableau eller lært Tableau. Og hvor jeg da brukt Tableau aktivt til å forsvare, til å få innsikt, eller til å gi innsikt i de ulike casene, og da kunne argumentere på for, og eventuelt imot da, hvorfor vi bør sette i gang noe, eller hvorfor vi ikke trenger å sette i gang noe. Så jeg har brukt Tableau veldig mye til både, kall det sånn veldig enkle visualiseringer, men også til litt større rapportering, eller til større grunnlag da, i forbindelse med rapportering. Jeg har faktisk også, når jeg startet som utreder, eller koordinator i utrederavdelingen i mai i fjor, og i dette caset som jeg fikk i jobbintervju, så brukte jeg også Tableau. Og det var litt kult, fordi jeg tror jeg var den eneste som brukte Tableau til å liksom presentere litt av caset. Og litt av stillingsannonsen hadde også et krav om at man kjente til enten Tableau eller noen sånne analytiker. Programmet, altså jeg vet ikke om det var det som bygget over til at jeg ble valgt, men i hvert fall en del av det tror jeg har Tableau æren for, vil jeg påstå. Siste, Tore elsker fun facts, det gjør faktisk jeg også etter at jeg ble litt inspirert av han på de ulike kursene, og jeg bruker Tableau veldig mye til å finne litt sånn kule fun facts som jeg sender da, litt sånn med jevne og ujevne mellomrom. Så når vi skal sende noe med informasjon til avdelingen om et eller annet helt annet, ikke Tableau-relatert, så prøver jeg i hvert fall da, å flette inn en liten sånn fun fact helt nederst i e-posten. Så her tok jeg et screenshot fra tre eldre e-poster, hvor jeg liksom har delt en fun fact på når var det, hvor var det seneste tidspunktet en person meldte en sak inn, eller en saksmann der meldte en sak inn til oss på utredning med mistanke om forsikringssvik. Og da var det et klokkeslett som var veldig sent, jeg var bare sladda det. Og så har vi også noen medarbeidere som jobber veldig tidlig, den her kom ganske, ganske så tidlig, uten at jeg skal avsløre tidspunktet. Og litt sånn fun fact om hva slags type saker vi avsluttet i en konkret periode, og hva slags type hendelse det var relatert til. Og det siste da, vi hadde en uke, dette var en uke i fjor da, som var liksom kalt den store brannuka, hvor vi hadde veldig mange skadesaker relatert til brann. Og da lagde jeg en liten visualisering på hvor mange saker det kom inn den aktuelle uka, og et lite kart da, på hvor i verden, hvor i Norge disse brannene fant sted, eller hvor skadestedet var for brannet. Og det er liksom, det er jo med på, så Tableau at det finnes, brukes som fun fact, men det er så med på å skape engasjement om tall og data. Fordi det er noe med at du kan lage mange kule rapporter og sånt, men det å liksom få folk til å faktisk gå inn og lese rapportene og være interaktive, det er liksom et arbeid som krever at du hele tiden spytter inn med litt sånn kule fun facts, da. Sånn at folk begynner å bli litt nysgjerrige og engasjerte i tall. Da. Og det er en morsom vri å faktisk lære, eller kjenne egne tall på, da. Jeg har to slide igjen, så jeg håper tiden er for det, Tore.
Det ene er, nå har jeg fortalt liksom litt om hvor jeg lærte tablå fra, og hvordan jeg lærte tablå. Det andre, hva jeg har brukt tablå til hittil. Og så er det to sånne ønsker om hva jeg en gang i fremtiden skal prøve å bruke tablå til. Jeg ikke sikker om jeg kommer til å lykkes, men det er i hvert fall ambisjonen. Dere har helt sikkert hørt, for alle dere som har hørt litt grann rundt forsikringssvik og forsikringssvindel, så er det alltid sånn en hypotese om at hver gang en ny iPhone eller en ny MacBook lanseres, så får forsikringsselskapene veldig mange skader relatert til den foregående modellen. Og det tror jeg også til en viss grad er riktig. Jeg har selv jobbet med forsikringsoppgjør i noen år før jeg startet som koordinator. Så jeg vet jo at det er en del kalde snusk og fusk rundt for eksempel iPhone-skader. Men det at man sier det, eller påstår det, jeg vet ikke, det ønsker jeg liksom kalle det å sjekke ut gjennom tall og gjennom analyser. Og så har jeg et ønske om da, å sjekke om det virkelig er slik at iPhone-skadene øker ved lansering, eller like ved lansering av en ny modell. Altså hvis en modell av en iPhone kommer i november, er det sånn, er det virkelig sånn at november og desember var preget av iPhone-skader? Og eventuelt hvor tett opp mot denne kalte lanseringen skjedde eller ble disse skadene meldt inn? Og da eventuelt kunne se om det er noen type grupper da, demografiske grupper som skiller seg ut, liksom er det 18-åringer, eller er det 32-åringer fra Haugrud med to barn og gift, altså meg, som liksom som er synderne her, eller er det en helt annen type kundegruppe, om det i det hele tatt er klare skiller her da. Og tanken er jo, med det er jo at i hvert fall vi som jobber i fremtiden da, så har vi selvfølgelig har vi null toleranse for forsikringssvindel, men vi ønsker å gjøre et forebyggende tiltak. Vi ønsker jo helst ikke at folk skal være svindlere. Så hvis man da, basert på denne analysen, basert på denne informasjonen, finner ut av at, ok, greit, 32-åringer, Haugrud, to barn, det er målgruppa, så går det an å ha noen målrettet, kall det informasjonskampanjer da, mot disse. For da går det an å være litt forebyggende og komme en eller annen type informasjon eller en varsel som gjør at de aldri kommer til å gå til det steget da. For det å bli tatt for forsikringssvindel, det er en ting er at det er kriminelt og de risikerer fengsel opp til 2 år, men så ødelegger du også en god del andre sjanser i livet da. Den andre tingen jeg ønsker å jobbe litt med en eller annen gang i tid, det er jo også, når, og det gjelder i alle sammenheng, men i hvert fall i utrederavdelingen, så både sender vi og mottar vi e-poster via dokumenter, ikke sant? Altså, som kunne fylt store biblioteker i form av notater, brev, konklusjoner i interne fagsystemer, ulike aksjoner og loggposter og så videre. Så det ville vært veldig kult å analysere, kall det brødteksten i dette skriftlige materiet da, for å finne noen gullkorn, eller for å finne noen diamanter, da, som jeg har skrevet. For det, der tror jeg det ligger mye god informasjon som man kan bruke til å gjøre ting bedre, eller til å finne kall det, punkter da, som man kan informere ut i det åpne verden om. Da. Siste avsluttende ord er hvordan, som jeg kan si på mange måter, man kan ta med seg tilbake på hvordan en som meg, med en ikke-analytisk bakgrunn og ikke-statistikkbakgrunn, likevel har klart å jobbe så aktivt med tablå, og klart å lage ulike typer rapporter med ulike typer formål og i ulike typer sammenhenger, så er det liksom, i fremtiden så har det vært tre sånne suksessfaktorer som jeg ønsker å dele her. Det ene er Tablåforum. Og jeg var heldig at like etter at jeg startet på Tablå, så ble det også opprettet et lite internt Tablåforum i Fremtidsforsikring, eller den gang Sparebanken Forsikring. Det var en kollega av meg, han har sluttet nå, som liksom pleide å holde i det, og vi møtes ikke hver tredje uke. Og da var tanken sånn, det var en times møte, en halvannen times møte, hvor han først presenterte en eller annen kul funksjon med tablå, og etterpå så bare var det fritt fram for å stille masse spørsmål. Og for meg som var veldig ny, sammen med en annen kollega som også var veldig ny, så bare
vi, det var som vi eide det forumet med masse spørsmål, og det lærte vi mye av da. Så det er sånt internt tablåforum i egne selskap, det er anbefalt. Nå er det sånn at etter at kollegaen min slutta, så liksom dabba det forumet av, og jeg kjenner liksom, kaller det sammen etter sånt forum da. Så jeg har vært i tanker om å starte et sånt forum selv, men jeg føler ikke helt på det nivået. Så jeg driver med litt sånn lobbyvirksomhet for at noen andre litt mer gode, litt mer dyktige i Tableau skal starte noe sånt, sånn at vi har et forum å gå til. Det andre er at vi har et sånt internt, kaller det Tableau-doktoropplegg også i fremtiden. Det er det der som datavarehusavdelingen som holder i det, og hvor man da kan sende en formell henvendelse og få kalle en time hos tablålegen for å få løst en konkret problemstilling, hvor man da deler enten skjerm eller PC, og så får man liksom koda ting riktig, sånn at filtre eller action eller hva det nå måtte være blir riktig da. Og det siste som jeg lærte veldig mye av, da jeg sluttet min forrige jobb, eller forrige avdeling, så var det sånn at de var to stykker som skulle, eller var en som skulle ta over, så var det to andre som skulle også lære Tableau da. Og da fikk jeg oppgaven om å kalle det, holde en liksom intern opplæring for dem, og vi holdt på den siste måneden med sånn intensiv Tableau-arbeid. Og jeg må innrømme at det jeg lærte ved å lære andre, selv om det var liksom veldig grunnleggende ting som drag and drop og alle disse enkle funksjoner, så var det liksom, det jeg lærte da, det var helt unikt da, av å lære andre. Så jeg anbefaler de tre tingene om å ta med tilbake til egen avdeling. Så takker jeg for meg. Tusen takk. Veldig interessant og spennende å både høre og se. Det har ikke kommet inn noen spørsmål, så hvis det er noen som har noen spørsmål, så har dere muligheten til å slenge det inn på chatten nå. Men det er i hvert fall bra tilbakemeldinger, litt applaus og litt sånn rundt omkring her. Så det er jo det er veldig bra. Jeg tenkte nå jeg skulle, mens dere da får sjansen i neste halve minuttet til å legge inn noen spørsmål, og før jeg setter i gang disse breakout rooms, så skal jeg bare ta og dele min skjerm, siden du snakket om det å... Dette med fun fact, så elsker jeg å snakke om fun fact på kurs. Og her når jeg holdt kurs i forrige uke, så delte jeg jo min fun fact om at jeg har verdens største samling av quick lunch papir. Dagen etterpå så skjermen sånt ut når deltakerne logget på, da de sammen avtalt at de skulle ha quick lunch bruker quick lunch bilder som bakgrunn på Teams. Så det var det var veldig hyggelig. Så tenkte jeg før vi tar disse spørsmålene, det har kommet inn et par her, skal vi ta dagens konkurranse. Jeg har jo fortsatt en eske med Tableau-swag her inne. Så hvis dere sender en e-post til meg, torelevensen@cgi.com, den som kommer nærmest med antall views, den er LinkedIn-posten som jeg har her, den vinner en premie. Tableau-t-skjorte eller en Tableau-kopp. Det kan du også skrive i mailen om du vil ha t-skjorte, hvilken størrelse, eller en kopp. For eksempel en sånn Tableau-data-kopp. Så den som har nærmest antall views, altså visninger av den LinkedIn-innlegget, den vil vinne en premie. tore.levensen@cgi.com. Ser jeg at Stine ikke er med i dag, hun vinner jo alltid hver gang, så hun er ikke med. Spørsmål fra Jan til deg, Arshan. Hvor mange creator-brukere er det i fremtiden? Vet du det? Altså som bruker desktop. Jeg kan ikke det uten at hvis Linda hadde vært der, så hadde hun sikkert kunnet svare på det, i og med at hun er administrator. Ja, men det er et ganske stort antall, så vet jeg, husker for tidligere i hvert fall. Så jeg vet ikke nødvendigvis. Henning spør, er det kursene som viste til, holdes det igjen av Tore? Svaret er ja. Jeg holder nesten ukentlig kurs, alltid fra desktop 1, desktop 2, desktop 3, Analytics, Tableau Prep, og så videre og så videre. Så det er bare å ta kontakt på samme e-post om dere er interessert i kurs eller tilbud på kurs.
Tenkte Tore, bare en kommentar, Alexander, i tablo her. Takk for bra presentasjon. Altså, det var et spørsmål rundt antall, det er i hvert fall rundt 70 desktop-lisenser i fremtiden som benyttes, og så er det jo en 8-core-server også, som serverbrukere, de andre brukerne. Rundt regnet 1300 brukere har jeg hørt i våre møter, i hvert fall. Ja. Takk, Alexander. Spørsmål fra Henning, men det er vel kanskje fordi du ikke har kommet i gang med det enda, men kobling til Outlook-data, er det komplisert? Det er, det er sikkert et generelt spørsmål, men... Vi har kommet i gang nå, så vi er on board nå. Det var skikkelig komplisert i starten, for da hadde jeg ikke det nettverket og si, den innsikten i Tableau-kompetansen internt. Men nå har vi Outlook-data koblet til Tableau-server. Hvordan det har gjort, det må ikke du spørre meg, for det har datavarehuset gjort. Ja, men da anbefaler jeg Henning å ta kontakt med deg, eller altså via meg til deg, og så kan du sette deg i kontakt med datavarehusavdelingen. Så stopper jeg.